kapittel 4. Da Mordekai fikk vite om alt det som hadde hendt, flerret han klærne sine og kledde seg i sekk og aske. Han gikk inn i sentrum av byen og ropte med høy og klagende røst. Han gikk til han var rett foran kongens port, for ingen som var kledd i sekk kunne gå inn gjennom kongens port. I hver provins hvor kongens ord og lov nådde fram, ble det stor sorg blant jødene med faste, gråt og klage. Mange la seg ned i sekk og aske. Så kom Esters tjenestepiker og hoffmenn og fortalte dette til henne, og dronningen ble grepet av stor nød. Så sendte hun klær som hun ville Mordekai skulle ta på i stedet for den sekkestrien han gikk i, men han ville ikke ta imot dem. Da kalte Ester på Hatak, en av hoffmennene til kongen. Han var utnevnt til å tjene henne, og hun ga ham befaling om å gå til Mordekai for å vite hva dette var, og hvorfor det skulle være på denne måten. Så gikk Hatak ut til Mordekai på torget foran kongens port. Mordekai fortalte ham alt det som hadde hendt ham, og om sølvpengene som Haman hadde lovt å veie opp for kongens skattkamre, som betaling for at jødene ble utryddet. Han ga ham også en avskrift av loven om deres utslettelse, som ble vedtatt i Susan, for at han skulle vise den til Ester og forklare det for henne. Han måtte også befale henne å gå inn til kongen og be om hans gunst, og bønnfalle ham for hennes folk. Så vendte Hatak tilbake og fortalte Ester alle Mordekais ord. Ester talte til Hatak og ga ham denne befalingen som han skulle gå med til Mordekai. Alle kongens tjenere og folk i kongens provinser vet at enhver mann eller kvinne som går inn på den innerste gårdsplassen til kongen uten å være tilkalt, er underlagt bare en eneste lov. Han vil bli drept. Men den kongen rekker ut gullsepteret sitt mot, han skal leve. Selv er jeg ikke blitt kalt inn til kongen de siste 30 dagene. Så lot de Mordekai få vite om Esters ord. Mordekai sa at de skulle svare Ester og si, «Du må ikke tro i din sjel at du vil slippe unna noe mer enn alle de andre jødene når du kommer inn i kongens slott. For selv om du holder deg helt stille i denne tiden, skal det komme utfrielse og redning for jødene fra et annet sted. Men du og din fars hus skal gå til grunne. Hvem vet om du ikke har kommet til kongeverdigheten for en tid som denne?» Da ba Ester dem svare Mordekai slik, «Gå av sted og forsamle alle jødene som er i Susan, og hold faste for meg. Dere skal hverken spise eller drikke i 3 dager, natt eller dag. Jeg og tjenestepikene mine vil faste på samme måten. Så vil jeg gå til kongen, det som er imot loven. Hvis jeg da skal ødelegges, så skal jeg ødelegges.» Så gikk Mordekai bort og gjorde alt det Ester hadde befalt ham.